Som du muligens har hørt meg si tidligere, så hadde jeg en veldig dårlig studieteknikk når jeg var student. Jeg trodde alltid at det som læreren skrev på tavla var det viktigste. Og i med dysleksien min så rakk jeg aldri å notere. Derfor så skal jeg vise en ny digital teknikk for deg som ønsker å ta digitale notater. Programmet OneNote er ypperlig for dette her. Og nå skal jeg rett og slett ta bilde av tavla, eller ta bilde av PowerPointen, i stedet for å skrive av det som står på tavla eller på PowerPointen. Jeg bruker verktøyet OneNote, som du ser her, og så har jeg koblet opp min mobiltelefon. Og jeg skal nå ta et bilde med mobiltelefonen med appen OneNote. Hvis du ser på telefonen min, så har jeg appen OneNote. Så trykker jeg på appen OneNote, og så åpner jeg notatet mitt i OneNote. Og hvis du ser her nå, så er det det samme notatet på mobiltelefon som det er på skrivebordsversjonen i OneNote. Nå klikker jeg inn under ta bilde på telefonen. Jeg trykker på kamera nede til venstre på denne måten. Så velger jeg å ta et bilde her og nå med mobiltelefonen min. Jeg gjør dette nå. Nå har jeg en skjerm som står ved siden av meg. Den får representere en tenkt PowerPoint. Og legg merke til at jeg står ganske skjevt. Jeg trykker på ta bilde. På denne måten. Så snur jeg telefonen min tilbake igjen. Legg merke til at det står ganske skjevt. Men hvis vi titter ned til høyre, så kan jeg trykke på dokument. Og så sier jeg hokus pokus filiokus. Og det som da skjer, det er at for det første så roterer den bildet. Og så klipper den ut automatisk det området jeg ønsker å ha. Så går jeg opp i høyre hjørne og trykker på haka som står øverst. Trykker jeg på den. Så går det noe tid før denne dukker opp i OneNote-notatene mine. Hvis jeg ikke orker å vente, så kan jeg trykke på de tre pikkene opp i høyre hjørne på appen. Og så velge valget nederst der som heter synkroniser nå. Jeg trykker på synkroniser nå. Så synkroniseres dette til OneDrive-skya for Microsoft. Nå kan vi jo bruke tiden og se hvor lang tid det tar før han eventuelt kommer opp, og der kommer det automatisk. Hvis du ser nå, så var det et lite ikon her borte som var en bit meg selv i halen-ikon, som viser at den har synkronisert. Og når man fører notater i OneNote nå da, så foretrekker jeg i hvert fall å skrive da notatene mine ved siden av det bildet jeg har klippet ut. Vi kan gjøre dette her også digitalt. La oss prøve en gang til. Jeg klikker nå inn på appen under det forrige bildet jeg limte inn. Nå gjør jeg en saksebevegelse her for at det ikke skal bli alt for stort i notatene. Og så skal jeg gå inn og ta et bilde av en tavle. Da trykker jeg på kamera, trykker på ta bilde på appen, og så går jeg inn i naboklasserommet, for der skal jeg ta bilde av en tavle. Da har jeg vært inne og tatt bilde av tavlenotatene mine. Og som du ser av bildet her, så er det litt uoversiktlig når jeg tar bildet. Men jeg kan gå og velge det høyre valget ned til venstre på appen, og så trykke på tavle. Og da blir tavlenotatene mer tydelige, og også her klippes notatene ut. Trykker på denne, og igjen, hvis jeg ikke vil vente, så trykker jeg på synkroniser nå. Etter hvert som du bruker appen og OneNote sammen, så vil denne synkroniseringen gå ganske fort. Og der ser du allerede, så er tavlenotatene limt inn i OneNote. Dette her fungerer også hvis du tar for en flipover, for eksempel. Men det som er det geniale, da bør ikke jeg bruke tid på å skrive av tavla. Da tar jeg bildet av tavla, og så er det jo selvfølgelig da viktig å få en studieteknikk der vi lærer eleven til å føre sine egne notater ved siden av. Eller som at man kan gå inn og tegne
oppe på notatet og vise hva som er viktig og så videre. Og ikke nok med det, som selgeren sier. Når du har et bilde, sånn som jeg for eksempel har tatt av PowerPoint her, av en PowerPoint-slide, så kan jeg plassere muspilen oppe på bildet, høyreklikke på bildet, og velge kopier tekst fra bildet. Det finnes en innebygd OCR-funksjon i OneNote, det vil si Optical Character Recognition, som man da gjenkjenner teksten. Så hvis jeg klikker ved siden av her nå, og trykker Ctrl-V, så er dette her automatisk redigerbar tekst. Så hvis dere ser nå, så kan jeg gjøre om størrelsen på teksten, jeg kan gjøre om fargen, den er redigerbar. Og dette her, tror jeg kombinasjonen dette av bildenotater og kunne gjøre bildenotatene til vanlig tekst og redigerbart, det vil lette studiehverdagen og studieteknikken og ta notatteknikken for elever som befinner seg i teknologirike omgivelser og har tilgang til sånn som telefon og datamaskin i sin læringssituasjon.